Jeg heter Hilde, og dette er min historie om skolebarna i Myanmar. Speidergruppen min samlet inn mest penger til speideraksjonen 2 år på rad. Og som en premie fikk jeg reise til Myanmar sammen med flyktninghjelpen. Myanmar er et land i Asia og ligger langt bort fra Norge, nesten helt på den andre siden av jordkloden. Myanmar het tidligere Burma og er ganske annerledes fra Norge. Det har vært et militærstyre i Myanmar i over 50 år, og det har vært et lukket land. Det vil si at de som styrer ikke har latt folk få reise inn i landet. Menneskene som bor i Myanmar har ikke fått lov til å si imot militærstyret, og mange har blitt fengslet for meningene sine. I 2011 skjedde det en positiv endring i Myanmar. Det ble holdt valg, og landet begynner nå å bli demokratisk. Det vil si at det er folket som skal få bestemme hvem som skal styre landet. Det er likevel en lang vei å gå, og mange forskjellige befolkningsgrupper i landet kriger fortsatt mot hverandre og mot myndighetene. I Myanmar besøkte jeg flyktninghjelpen. De arbeider for å gi beskyttelse og hjelp til dem som er berørte av konfliktene i landet og dem som er rammet av syklonene. Flyktninghjelpen bygger varige og trygge hjem, helsesenter og skoler i Myanmar. Ni år gamle Nan inviterte meg hjem. Hun bor alene med moren og søstrene sine. Faren og brødrene har reist til Thailand for å finne arbeid slik at de kan forsørge familien. Hver morgen før hun går på skolen tar Nan på seg tannaka. Dette er en slags ansiktskrem som kommer fra barken på et tre. Den beskytter mot solen og er bra for huden. Jeg fikk også prøve tannaka. Nan er heldig som bor like i nærheten av skolen. Slik er det ikke for alle. Mange barn har lang skolevei og får dermed ikke gå på skolen. Nan forteller at de lærer myanmarsk språk, engelsk, matte, naturfag, geografi og historie på skolen. Drømmen til Nan er å bli lærer, slik at også andre barn får lære seg å lese og skrive. Vi ser jo ikke så mye fattigdom i Norge. Vi er ikke så tett på den. Når du kommer ned hit, så ser du den overalt, og det gjør stort inntrykk. Men det er også veldig fint å se hva vi er med på å gjøre og for folk her. Akkurat som i Norge skal alle barna i Myanmar få muligheten til å gå på skolen. Men det er ofte mangel på skoler. De er for små og har ikke plass til alle barna. Mange skoler mangler også innlagt vann og do. I landsbyen bygger flyktninghjelpen en ny stor skole. Denne blir bygd på en ganske annerledes måte enn i Norge. Alt blir gjort for hånd, og kvinnene må bære murstein og sand opp på hodet. Jeg fikk også lov til å være med på byggeskolen.
Det var veldig spennende å se hvordan de gjorde det og hvilke materialer de brukte. Blant annet brukte de noe som heter ironwood. Det betyr jerntre og er et tre som ikke termitter kan spise gjennom. Det er sterkt og holder veldig lenge. En av skolene Flyktninghjelpen har bygget er Tantugon barneskole. Her går barna fra 1. til 4. klasse. Selv om denne skolen er helt ny, er den ganske enkelt bygd i forhold til skolene i Norge. Det er også veldig gøy å se hvor engasjerte barna er til å lære. Og hvor flinke de allerede er til å være bare 6 og 7 år. Flyktninghjelpen har bygd flere skoler i Myanmar, men fremdeles er det mange barn som ikke har en skole å gå til. Gjennom speideraksjonen kan vi gjøre en forskjell for disse barna og være med på å gi dem en fremtid. Jeg skal være med på speideraksjonen. Skal du?